tips da, men liksom, jeg skal være sånn flette. Så det første jeg gjør da, er å bare ta her sånn, cirka så. Flette et par runder der. Tar du den sånn. Så fortsetter vi bare der. Det var egentlig et enkelt og greit hårtid. Jeg har ganske kort hår, så det blir ikke så bra, så bare... Og det jeg sprayer med her er en balsam. Det er ikke body spray, men ja,